han lyser opp dagen til mange. Vent da, nå skal jeg fikse lyset her nå. Ser dere, nå lyser opp dagen dere her. Nå blir det masse lys til dere her, sånn. Vi har lyset opp dagen dere. Ser dere det? Nå lyser opp dagen dere. Se, for å se hvor fort du kan løpe. Da tror jeg at det skal til med et lyneslag her. Også hvis du ser at det er vesten kommer, da har jeg allerede gått på en side her. Jeg husker det. Sånn, sånn. Så dere hvor rask jeg var? Hæ? Dere så bare vesten. Og så plutselig så gikk jeg på andre siden av. Så dere det var sånn speed lightning. Kjempe for sånn. Boom. Yo, thank you.